I DDSCAD 16 forbedrer vi elektrisk planlegging enda mer, med nye funksjoner for føringsveier og stammer. For det første kan du nå koble føringsveier direkte til sentraler. Denne funksjonen oppretter en fast forbindelse mellom de to objektene. Når du kobler en føringsvei til sentralen, vil gjeldende kurser bli koblet til føringsveien. Denne linken vil automatisk bli tatt i betraktning ved kabelberegninger. I tillegg blir koblingen mellom de to objektene visualisert i modellen. Blir en sentral flyttet, vil føringsveiene forbli tilkoblet. Det er også mulig å koble flere føringsveier til en sentral. En annen forbedring i DDSCAD 16 er at du nå får flere alternativ når du jobber med stammer. Du kan nå koble en stamme direkte til koblingsboksen. Det er også mulig å konvertere stammer til tomme rør. På den måten kan hver kabel enkelt bli utstyrt med sitt eget tomme rør. Alternativt, om du ønsker å ha bare ett tomt rør for alle kabler som går samme retning, kan du enkelt deaktivere «Bruk individuelle tomme rør»-valget. Med disse nye funksjonene i DDSCAD 16 kan du prosjektere elektriske installasjoner enkelt, fleksibelt og nøyaktig. Ønsker du å se flere videoer som dette, abonner på kanalen vår og klikk på klokka for å få varslet om nye videoer.